Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg jo sammen med Toby! Og vi skal til Frognerparken for, ja. for å catche litt Pokémoner. Jeg håper vi finner noen Pokémoner og det bråker litt her. Ja, det en trikk. Det en trikk. Jeg har hørt at det har kommet en ny... Oi, ups, jeg håper jeg mistet den. Jeg har hørt at det har kommet en ny oppdatering i Pokémon Go. Det vil si at det ikke noen nå... bestemte spåning på Pokémonet, så det litt random. Da kommet jeg til Frognerparken, og ja, nå jeg på jakt etter Pokémon. Jeg fortsatt med Oi. Tobias! Hei! Hei, vi har jo nå kommet til Frognerparken. Han er jo vlogger her nå. Ja. Så vi bare gå inn og sjekke om det noen Pokémon her. Vi går inn. Let's go. Ja. Hva klokka nå, Kasper? Kan jeg fortelle deg nå? Klokken skal vi se. Tommy Luba klokken her, og den akkurat 16.29, så ja. Greit, halv fem. Oi, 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 det veldig, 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 veldig mye bros sier. Men jeg vil gjerne si at jeg møtte nå tre hyggelige gutter nå i stad. Jeg litt usikker hva de heter. Men hvis dere ser på denne videoen her og sånne ting, gjerne kommenter i kommentarfeltet. Jeg vil lyst til å vite hvem det var. Dritkult å møte dere. Dere fortjener virkelig en hashtag tommel opp. Nå gjør jeg på den måten, men hashtag tommel for dere. Det alltid veldig hyggelig å møte folk som ser på videoene mine, som da støtter meg og gir feedback. Uten dere så hadde ikke jeg vært der jeg har vært nå, og dere liksom helt fantastiske, jeg har ikke noe ord. Se her! Charmander! Eller Charmander, da. 355. Vi kaster på første forsøk, som vi bomba så klart. Andre forsøk... jeg må slutte å kaste fort. Ok, dette funket ikke. Femte forsøk, skal vi sjekke om vi får den. Vær så snill. Femte forsøk. Det virker som at Charmander et nytt, bedre spawningplass her på Frognerparken akkurat i dag. Det litt usikker om det noe fast, da. Fordi det har kommet en ny oppdatering, så de har byttet på sånne nest, da, så man ikke kan farme på alt som går å farmes. Ok, den her hopper ut. Vi kjører. Og vi har fått ultraball. Vi kaster og bommer, og det veldig, veldig kjedelig. Vi prøver igjen med en great ball. Jeg håper på at... Ok, den her vrang. Selv om det lite combat power, så den veldig vrang, da. Ok, nå har jeg brukt ganske mange forsøker. Jeg som sagt ikke så veldig god å kaste med en hånd, så jeg beklager for det. Nå vil jeg få den. Yes, endelig så fikk jeg den. Dette bra, altså. Men den fortsatt veldig liten, så jeg tar og sender den til professoren for å få litt candy. Og achievement. Oh yeah. 50 fire pokémoner, eller pokémoner. Så swiper vi på den for å få litt pokeballer. Det en Gastly der borte. Vi tar den. Denne Gastlyen i combat power 448. Vi klarte å kaste den på første forsøk. Klarer vi å få den på første forsøk? Det håper jeg. Nå tror jeg det kommer til regnestart. Ok, vi kaster Berry. Vi fikk den, Yes! Yes. Dette veldig, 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 veldig bra. Der fikk jeg den Poliwagon som godeste Toby fant. Nå det litt ufokusert her, så jeg beklager for det. Yes! Se her! Jeg fikk så mye som Magikarp! Åh, hør det torner! Jeg håper det hørte det torner. For det bråker noe sinnssykt. Uansett, første kast. Og første treff, eller... Ja! Ei! Joho! Se her, du! Det bra, altså! Magikarp på Frognerparken. Dessverre så var den bare i 10, så det ikke så veldig mye, da. Så vi går bort hit, som jeg sa, for å gather litt pokeballer, for jeg brukte veldig mye av den. Da står vi ved broen ved Frognerparken. Og jeg har fanget fem Pokémons. Opp alle på første forsøk, bortsett fra en Charmander som... Oi, faen, der rømte den også. Alle vet å rømme det. Vi får jo veldig mye av... hva skal vi få? Jinx, Gastly og sånne ting. Alle rømmer fra meg hele tiden. Jeg synes det litt irriterende. Ja. Og da rømmer den igjen. Hvilken du får da?
Men du får denne der, ja. Jeg får mange sånne morsomme som bare rømmer fra meg hele tiden. Hvor mange pokeballer har jeg egentlig? 774 Jinx var den ene. Jeg har bare 20 pokeballer igjen, jeg. Det ble det. Da blir du bare stå her for å gadre litt, fordi du får veldig mye pokeballer her, da. Er du en banan eller, Kasper? Nei, jeg tror jeg mer en kokosnøtt. Jeg også en kokosnøtt. Vi fikk egg. Jeg glemte å recorde. Vi fikk egg. Nei, den har jeg. Det bra, da. Det greit nok det, Magmar. Magmar? Ja, jeg har den. 1000, ja, men den var jo dritbra, da. Jeg er helt ok. Jeg har den, men ja. Det var 10 kilometer for den her. Ja. Sånn er det. Vi er jo bak i brygge. Ja, det er det vi er. Så det blir spennende å se hva vi finner her. Her er det sikkert masse vannpokémon, så litt forskjellig kikkikke, men... Da har vi endelig satt oss ned. Jeg fikk en tentakol, 533 combat power. Vi kaster ballen første forsøk. Jeg begynner å bli flinkere med å kaste den. Saken er, klarer vi å catche den på første forsøk da? Kom igjen! Nei! Ok, vi kjører berry. La oss bruke Berry. Min gode venn Tobbe sitter jo ved siden av meg ved å også spille. Det her blir bra. Da traff hun på tredje forsøk med Berry. Kom igjen. Yes! Der fikk vi den til slutt. Det er bra. Ja, da dukket opp en kjeller i 70, så det var ikke så veldig bra det. Vi fikk en kjeller 29, ja. 29, ja. Tobbe fikk 29, så det er jo mye bedre enn jeg fikk. Det, vi fikk den på første kast, første forsøk. Det er veldig, veldig bra. Jeg trenger ikke så lavt. Så la oss bare sende... Åh, Magikarp! Juhu! Magikarp, sier jeg. Gi meg en Magikarp. 144. Wow. Vi traff den etter noen par forsøker. Jeg husker ikke hvor mange det var. Hoppe ut, ok. Du får så bra Pokémon enn meg, altså. Det er litt random. Nei, men du får det bare fordi du har høyere level, da. Det er det også, men jeg får veldig mye lavt også, ikke sant? For saken er at når det er høyere level, er det vanskelig å catche den. Jeg får bare 29 og 10 og 100 og sånt, jeg vet ikke. Vi fikk den, Tobi. Vi fikk den. Oh yeah. Den er nesten maksa ut. 0,15. Ok, vi tar og bare transfer med. Da tenkte jeg å avslutte denne Pokémon-videoen her. Hvis du likte denne her Pokémon-videoen her, husk å like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har noen lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémon her. Har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Linseløser, så snakkes vi til en ny Pokémon-video. Ha det! Og ikke glem å sjekke ut Tobi. Veldig viktig. Ha det!